you all wanna be round, round a champion, a champion. This is me, I still on it, cause you all wanna be loved. I dag har det blitt torsdag 4. juni. Jeg sitter nå og spiser gul kiwi. Hvis jeg skulle ha kommet med tre ting jeg er takknemlig for i dag, så er det gul kiwi, sunnlolly og sol. Det er ikke sol ut, men det skal bli sol. I følge værmeldingen, så jeg håper seriøst de har rett. Ja, i dag er en litt bedre dag enn i går. Fortsatt ikke bra, men det går nå fremover. Og ja, egentlig bare det jeg har å komme. Jeg har noe ostesmørbrød også. En ting dere må prøve, hvis dere ikke har prøvd den, da, så er det å lage ostesmørbrød på polarbrød. Altså, jeg hadde aldri hørt om det før. Helt til Fredrik gjorde det for sånn et halvt år siden, kanskje. Jeg synes bare det var veldig godt. Det var liksom en litt annen måte å spise ostesmørbrød på, så dagens tips fra meg til deg. Så ja, mine planer for dagen er å redigere video, få ut den opp morgenen sånn at jeg blir ferdig med dagens jobb, og så skal jeg ut og nyte sola hvis det noen gang kommer. Keep it up one more minute. Keep it up, you're so great standing. Nå har jeg suttet en god stund og sett på videoer og lest meg opp om alt som skjer i USA. Og lest meg opp alt som skjer i USA og verden og alt som skjer rundt. Og har egentlig vært litt, ikke redd, men litt sånn, kanskje unngått å uttale om det her. For jeg synes det er et veldig vanskelig tema. Jeg synes bare det er så helt på trynet og utenkelig å tenke på at det fortsatt finnes folk som ser ned på folk med en annen hudfarge. Jeg forstår ikke hvorfor det kan ha noe å si. Men altså, det er bare helt... Ok, nå har jeg fått komme meg litt til hektene igjen. Men det jeg vil frem til er egentlig bare at det føles alt for dumt å ikke si noen ting som helst. Ja, vi er i 2020, og det er helt sykt å si det, men rasisme er fortsatt et stort problem. Hvis du hører noen si en rasistisk kommentar, si ifra. Hvis du ser noen som bør behandle urettferdig, si ifra. Vi er alle mennesker, og vi er alle like masse verdt. Det er trist å tenke på at det er 2020, og at likestilling fortsatt ikke er et faktum. Men det er så bra at dette er satt i såpass stort søkelys nå, og at mange får det med seg. Og jeg håper bare at alle som ser denne videoen her har gjort sin del. Signer Amnesty sin kampanje. Jeg kan legge til linken under hvis noen av dere ikke har gjort den, da. Men signer der for at George Floyd kan få sin rettferdighet. Hvis dere har muligheten til det, doner penger og educate yourself, og så les dere opp på det her. Vær interessert, engasjert, ha empati, og vær med å kjempe den kampen her, fordi det er så sykt viktig, og jeg håper alle sammen ser alvor i det her, og at det trengs endring nå. Så jeg håper alle som ser den videoen her tar sin del av jobben her nå, og står opp mot det her. Det her er så sykt viktig, og rasisme er det ekleste som finnes. Jeg kan ikke fordra mennesker som ser ned på andre på grunn av hudfarge. Det er så råttent og stygt, og jeg synes den quoten er så fin, den I can't understand, but I stand with you. Husk at sammen så kan vi gjøre en forskjell, og her er det virkelig sånn at alle monner drar, og du kan gjøre en forskjell, jeg kan gjøre en forskjell, foreldrene dine kan gjøre en forskjell, vennene dine kan gjøre en forskjell, og så spre ordet, så håper jeg virkelig det her er starten på en endring. Alle sammen. Da har det gått et par timer siden sist, og det er veldig sånn rart å bare skulle fortsette en dag og en vlogg og alt sånt der. Med tanke på alt som skjer i verden, det blir liksom veldig sånn overfladisk og teit. Men jeg var i hvert fall med Erle og Anneli og dro på Øysand. Det var ikke sol, så det var litt sånn halvmuslykka. Men nå har det blitt sol, og jeg har nettopp vært ute på en joggetur. Det var veldig, veldig godt kjent. Det er for kroppen å bare springe litt. Og nå er klokka nærmere 5. Og planen min nå er å tøye litt. Jeg driver jo og blir... litt mindre. Jeg prøver jo å bli litt mindre stiv. Som dere vet, så har jeg vært den stiveste personen, men nå i siste så har jeg begynt å tøye litt. Det eneste jeg gjør er at jeg søker opp på YouTube bare så lang tid jeg har. For eksempel 15 minutes stretch workout, 30 minutes yoga stretch, 10 minutes after workout stretch routine. Altså jeg bare søker hvor mange minutter jeg har, og så finner jeg en video som ser morsom ut. Jeg fikk et spørsmål om det, derfor jeg sier det. Så jeg tenker nå at jeg skal gå litt ut i sola og stretch litt fra eget hodet. Nå har jeg sett på såpass mange videoer at jeg kan noen i hodet. Så jeg tenker jeg bare skal gå ut på gårdsplassen nå og gjøre det. Bare for å få litt sol, og så skal jeg ta meg en dusj, og så blir det da etter hvert middag. Så ja, det er min plan nå. Ja. Thank you.
så har det blitt dagen etter, og i dag så har jeg vært og fikset negler og bryn hos Monikas hudpleie. Elsker å ha ny farge og bryn. Elsker å ha nylagte negler. Jeg tar som vanlig kjellak, og så tar jeg vanlig brynsfarging og form, og jeg... Og så er jeg så fornøyd. Jeg føler meg som en ny person etter jeg har farget brynene. Veldig fornøyd med det, og i dag er det fint vær, og jeg har bare en veldig sånn bra dag. Dere kan få se klipp av når jeg var til Monikas hudpleie her. Det var det. Jeg elsker å være til Monikas hudpleie. Jeg har anbefalt det 10.000 ganger før, og jeg står fortsatt veldig inn for det. Jeg bare elsker å være der. Og ja, det er sol og fint vær i dag også, så nå har jeg dratt til venninna mi Erle. Og vi skal bare være her og sole oss, og nyte fine vær, og egentlig bare henge sammen med hun og Anneli. I dag er bare en bra dag. Jeg har på meg kjole. Og ja, jeg bare liker livet i dag. Nå har klokka blitt nesten 16:30. Har egentlig bare vært ute i sola. Å fy flate, det var en edderkopp. Ikke greit. Ok, der kravler den oppover veggen. Ok, kan du slutt? Kan du gå? Hele dagen har egentlig bare gått til å være i sola, og nå de siste timene så har jeg redigert litt video. Og i tillegg til det så har jeg begynt å se på en serie som heter When They See Us. Den er på Netflix, og er basert på en sann historie. Og jeg har ikke kommet så veldig langt enda, men det er jo en serie som tar for seg hvordan systemet i USA er, og hvordan noen kan bli uskyldig dømt på grunn av hudfarge. Og jeg kan legge et bilde her av ulike serier dere kan se for å educate yourself, altså hva er det på norsk, for å få mer kunnskap da, som vi da kan bringe videre til våres barn når den tid kommer, til venner, til familie, altså. I en sånn situasjon så er det veldig viktig å ha kunnskap. Jeg vet jeg snakket litt om det her i går også, men jeg håper så inderlig at det her er starten på en forandring. Så ja, nå skal jeg ta meg en dusj, fordi jeg er full av solkrem seriøst over hele meg. Og så blir det etter hvert middag, og så tror jeg kanskje jeg skal finne på noe med venner i kveld. Jeg er litt usikker på hvordan dagen blir, men ja, vi får egentlig bare se. Jeg har sånn selvbruningsflekker rundt munnen, det er så støkt! Det har nå blitt lørdag. Jeg vet ikke, det er ingen som er hjem. Er det lørdag? Ja, det er lørdag. Og jeg bare våkna opp til at doen er nyvaska. Mamma har rydda i skuffen. Og bilen til mamma og pappa er bort. Så, I don't know, men det er i hvert fall lørdag. I dag har jeg ikke sånne veldig store planer. Jeg har veldig lyst på det her til frokost. Det er det beste jeg vet, sånn halvstekt rundstykker. Ok, kanskje ikke det beste jeg vet, men veldig god frokost. Jeg må sette på vann. Så ja, dagens planer er ikke sånn veldig, veldig stor. Hovedplanen min i dag er at jeg skal på sykkeltur av alle ting. Jeg og en kompis har snakket om det lenge, så i dag skal jeg bare gjennomføre det. Og så må jeg også redigere videoer. Jeg har bare vlogget i mange dager nå, uten å liksom ha helt styr på når jeg har avsluttet igjen og når jeg har startet på neste og sånn. Så få litt kontroll på det. Egentlig bare det som skjer. I går var en veldig hyggelig kveld. Vi dro på solsiden, tok noen drinks. Det er veldig utypisk med å gjøre sånne ting, men det var ganske greit det. Og ja, i dag er det en ny dag. I dag er det støkt vær igjen, men jeg skal ikke klage for at vi har hatt fint vær i 3 dager nå, og det er veldig sjeldent for sånn inn, så... Ja, men nå er jeg for frokost! Så får jeg egentlig bare se hva som skjer. Det er sykt random at jeg skal på sykkeltur i dag. Jeg har ikke syklet på 6 år, men... Ja, ok, ha det. Ok, sykkelen min er fra sånn 6. klasse på barneskolen. Og se her nå! Den er punktert! Hva er det jeg holder på med? Au! Au, den var tung! Når jeg tenker meg om, så husker jeg faktisk at sykkelen min punktert. På hjem fra skolen for sånn 10 år siden, men... Altså, jeg husker seriøst ikke siste gang jeg syklet. Jeg tror det var den gangen da den punktert. Så jeg har på meg hjelm, for det kommer 98% sannsynlighet til at jeg er dødt. Så... Ja, jeg skulle ha på meg knæbeskytter av, vet du. Ja, ja. Mamma og pappa er fortsatt ikke hjem. Jeg har ikke peiling på hvor de er. Heldigvis får jeg lånt sykkel av Erlend, så jeg drar ned til han nå, og så tar jeg med dere videre på den ferden her. Herregud, hva er det helt med nå, egentlig? I belong to you. Do just what you want. You're the
du også. Hei. Nå har det gått mange timer siden vi var på sykkeltur. Var det det? Det var det, ja. Vi syklet faktisk 2 mil. Jeg fant ut, jeg spurte mamma, det var egentlig ikke så langt. Det er ganske bra, vi er fornøyd. Og nå så skal vi på solsiden på for andre dag på rad. I dag så skal vi spise nachos bacon, det er det beste som finnes. Jeg har vært her 2 dager bra. Hvorfor kan jeg si det? Det er jo sånn klysegreier. Ja, men filmen var i for samme vlogg at vi var der i går. Så i dag skal vi spise da. Og så skal vi sikkert finne på noe senere i kveld. Så, det blir bra. Dagen har vært ganske kjedelig. Jeg har bare redigert hele dagen, og nå ble det bra med nachos på egen. Mm. Ok. Det blir bra, ja. Ha det nå. Ha det, ja.